Hanne Sætre Jacobsen, kåret til dagens beste for Viking. Kan du si litt om kampen og hvordan det var? Nei, det jo et nivå opp med Åsane, og vi føler vi henger ganske godt med. Vi ligger litt lavt i første omgang og har noen brudd og noen sjanser. Mens i andre omgang så føler jeg vi spiller litt mer ball, litt mer tålmodige, og så ja. Synes vi spiller egentlig en ganske grei kamp og gir det en god motstand. Så. Ja, for det jo toppserien dere møter her. Det kanskje der dere vil. Hvordan synes du dere ligger an? Nei, altså vi blir ikke skremt av nivå. Liksom. De er jo gode, det er de jo, og det er et nivå opp. Men vi fortsetter å jobbe, og ja, så er det ikke sånn sinnssyke nivåforskjeller. Det er det ikke. Du har jo en del, altså du er ganske nær å få han i mål i dag. Hva skal til for at han skal inn? Nei, det skyter litt mer i hjørnene, det holdt jeg på å si. Bare plassere han enda mer, og ja. Du blir kåret til banens beste. Hvor fornøyd er du med egen prestasjon? Jeg er ganske fornøyd. Vi spiller jo en ny formasjon i dag. Jeg spiller ny tierrolle, og jeg føler vi spiller... Ja, fikser det ganske bra, så kom jeg til en del avslutninger, men jeg skulle gjerne hatt et mål, men ja. Du har jo vært en målfarlig spiss i dag, er du i tierrollen. Hvordan synes du det? Nei, jeg synes det er veldig gøy. Det er kanskje der jeg liker meg mest, best, så nei, veldig gøy. Så vi kommer til å se deg der mer i fortsettelsen? Ja, kanskje det, kanskje. Det er bra. Dere møtte også, spilte en bortekamp nå i helga. Hvordan gikk det, og hvem spilte dere mot? Vi spilte borte mot Tiller. Det var en veldig vanskelig bortekamp, egentlig. De var tøffe motstand, så det var en ganske jevn kamp. Ja, 0-0. Ja. Så nå er du klar for å ta frigg på lørdag klokka 12? Ja, veldig klar for det. Takk for tiden din, Hanne Sætre Jacobsen.